alt av den første gang. Helt fra 1887 har vi i Arbeiderpartiet stått sammen for å styrke det norske samfunnet. Sist gang vi satt regjeringen ble det skapt 355 000 nye arbeidsplasser i Norge. Vi holdt orden i økonomien og styrte Norge gjennom finanskrisen. Helt fra 1887 har vi i Arbeiderpartiet kjempet for vår viktigste sak, arbeid til alle. Arbeid gir trygghet. Arbeid gir fellesskap. Arbeid gir muligheter for den enkelte. Vi vil holde arbeidsledigheten lav. Vi vil skape et rettferdig samfunn som sikrer alle menneskers likeverd. For første gang kom Norge ut med Europas laveste arbeidsledighet. Alt har en første gang. Men første gang du skal stemme, så gjør det riktig. Stem Arbeiderpartiet. Alle skal med.